Velkommen til enda et webinar fra UiO og FIX. I dag skal vi snakke om selvregulering og vurdering. Og vi har laget en litt tabloid overskrift som vi har satt et spørsmålstegn ved. Vi har nemlig lurt på om dette er det perfekte par. I norsk skole har vi jobbet lenge med vurdering for læring. Mange lærere har vært oppmerksom på hvordan de skal gi tilbakemelding til elevene, og ikke minst hvordan de skal få den formative vurderingsprosessen til å være en del av læringsprosessen for elevene. Men internasjonal forskning viser at det er ikke bare denne formative vurderingen, altså gi vurdering underveis, som skal til for å få til bedre læringsprosesser på skolen. Det dreier seg også om elevens evne til å ta disse tilbakemeldingene i bruk. Og det skal vi dermed se nærmere på. Vi skal altså se på hvordan eleven klarer å regulere sin egen læring, hva vi vet om det forskningsfeltet, og koble det til feltet vurdering for læring. Det var nemlig stikkordet for et stort internasjonalt tidsskrift, Assessment in Education, og for cirka ett år siden. Og vi er så heldige å ha med oss de som var med på å redigere nettopp dette spesialnummeret av dette internasjonale tidsskriftet. Og da skal jeg presentere de vi har med i dag i den rekkefølgen de skal snakke. Aller først, og med hovedinnlegget i dag, så har vi Christian Brandmo. Du er jo kollega på mitt fakultet, og er altså på et annet institutt enn jeg vanligvis er, altså på Institutt for spesialpedagogikk. Vil du si kort litt om deg selv? Ja, jeg heter Christian Brandmo, og takker for invitasjonen. Jeg er professor på Institutt for spesialpedagogikk, og har jobbet med selvregulert læring siden jeg selv var student, og blant annet skrev masteroppgave, eller hovedoppgave som det het den gangen. Tusen takk. Vi skal ikke bare ha med oss noen fra universitetet, vi skal også ha med noen fra skolen. Og fra Bekkestua skole så har vi med Kristin og Morten. Kan dere si litt mer også om dere selv? Ja, tusen takk for invitasjonen. Jeg heter Kristin, og jeg jobber ved Bekkestua ungdomsskole som lærer her. Og mitt navn er Morten. Jeg jobber også som lærer på Bekkestua, underviser i fire fag, og primært på 8. trinn i år. Tusen takk. Vi skal også gå videre til en annen skole, og vi går lengre opp i systemet, og vi skal ha med oss Marianne Dahl. Hvilken videregående skole er det du er på? Ja, jeg jobber på Kuben videregående skole, som er en stor kombinert skole i Oslo. Og der er jeg assisterende rektor med ansvar for studiespesialisering. Og i tillegg så har jeg da en 20% stilling som ressursleder i FIX. Tusen takk, Marianne. Vi gleder oss til å høre mer fra deg senere. Og ikke minst så ønsker vi velkommen Therese Hoppenbeck. Der står det jo på den sliden noen av dere har sett innledningsvis, Oxford, men du kan kanskje si litt mer om hvor du er i Oxford, og hva som er din jobb der. Takk skal du ha, og tusen takk for invitasjonen. Det er veldig hyggelig å bli invitert til noe i Norge. Jeg er leder for noe som heter Oxford University Center for Educational Assessment, og der leder jeg en forskergruppe som jobber med store forskningsprosjekter innen vurdering og selvregulert læring. Og så er jeg, som du sa, også redaktør for Assessment in Education, og har hatt gleden av å samarbeide med dere, og også kommer med bakgrunn fra Universitetet i Oslo, og vil si at jeg er tidligere kollega av deg. Tusen takk, Therese, og vi gleder oss til de neste 55 minuttene, hvor du altså skal få presentert både vitenskapelige akademiske perspektiver på koblingen, selvregulering og vurdering, og du skal få eksempler med hvordan man i klasserommet på skoler arbeider og planlegger for å få elevene til å ta ansvar for sin egen læring, forstå hvordan de kan regulere egne læringsprosesser, og ikke minst bli i stand til å ta til seg tilbakemeldingene de får fra lærere på den læringsprosessen de er i. Og med det så har jeg tenkt å gi ordet til deg, Christian Brandmo, for du skal gi oss selve grunnlaget her. Du skal ta oss med tilbake til de viktige begrepene, og du skal også si noe om hva vi vet om dette forskningsfeltet fra forskningen slik du kjenner den.
Ja, jeg er også da blitt invitert for å si noe om sammenhengen mellom selvregulert læring og vurdering. Og bakgrunnen for dette er altså at jeg sammen med Therese Offenberg og Ernesto Panandero nylig redigerte et spesialnummer om denne sammenhengen i tidsskriftet Assessment for Education. Bakgrunnen for vårt initiativ var at vi alle har jobbet innenfor begge feltene, og det slo oss at disse forskningsområdene, eller fenomenene, i stor grad kompletterer hverandre hvis man setter elevens læring i fokus. I tillegg så har temaet nå fått økt aktualitet i Norge i forbindelse med den nye læreplanen, der det å lære og lære er fremhevet i læreplanens generelle del, og der dybdelæring i fagene, som også berører dette, er veldig fremtredende. Mitt perspektiv på det å lære går altså gjennom selvregulert læring. Derfor vil jeg starte med å si litt om hva selvregulert læring er, for deretter å knytte det opp mot vurdering. For at dere ikke skal bli helt forvirret av begrepsbruken min, skal jeg innledningsvis si litt om innholdet i noen sentrale begreper. Selvregulering refererer til impulskontroll, og kan inkludere både regulering av tenkning, følelser, motivasjon og atferd. I oppdragelsessammenheng blir ofte selvregulering knyttet opp mot regulering av atferd og følelser, for eksempel det å regulere sinne eller aggresjon. Når jeg snakker om selvregulert læring, så refererer det til en mer områdespesifikk form for selvregulering, nemlig den selvregulering som er knyttet til læring i skole- og utdanningssammenheng. Her snakker vi om hvordan vi kan planlegge læringsaktiviteter, sette læringsmål og velge ulike strategier mot målet for å evaluere om målet er nådd. Metakognisjon refererer utelukkende til overvåking og regulering av egen kognisjon og tenkning, og går på hvordan man kan bruke kunnskap og strategier til å regulere egen tenkning og problemløsning. Vurderinger om hvorvidt en læringsstrategi er effektiv, eller vurdering av hvorvidt et læringsmål er nådd, er eksempler på metakognisjon. Og sånn som vi presenterer det, så er metakognisjon kan da ses som en del av selvregulert læring. Så når noen forskere og fagfolk snakker om selvregulert læring, så kan det referere til litt ulike ting avhengig av sammenhengen det brukes i. For det første så refererer selvregulert læring til læringsfenomenet. Selvregulert læring er en prosess der eleven setter seg læringsmål, bevisst velger læringsstrategier, overvåker og vurderer effekten av disse strategiene, justerer strategibruken hvis den ikke er effektiv, og til slutt evaluerer om målet er nådd. For det andre så kan selvregulert læring referere til et læringsperspektiv, der eleven aktivt konstruerer egen kunnskap, har potensialet til å regulere sider ved egen kognisjon, motivasjon, atferd og sider ved omgivelsene. Dette kan også karakteriseres som et konstruktivistisk syn på kunnskap, der eleven er aktør i egen læreprosess. Sist, men ikke minst, kan selvregulert læring referere til forskningsfeltet eller et sett med teorier. Det finnes flere teorier om selvregulert læring som vektlegger ulike prosesser og forklarer fenomenet noe forskjellig. Mange av teoriene bygger på et sosialkognitivt grunnsyn, men andre teorier er også forankret i kognitivt eller et sosialt perspektiv på læring. Hvilken faktorer kan så ha betydning for elevers evne til selvregulert læring? Jo, det er ulike faktorer som kan spille inn med hensyn til om eleven har forutsetninger for å lykkes med selvregulert læring. Her har jeg valgt å dele dette inn i personlige faktorer
og faktorer knyttet til miljøet eller læringskonteksten. Biologiske forutsetninger. Evnen til å styre og fokusere oppmerksomheten har et genetisk bidrag. Dog vet vi at et gunstig interaksjonsmønster i tidlige barneår kan moderere dette, noe man tror er knyttet til hjernens plastisitet i unge år. Sosialisering og lærte atferdsmønster legger også grunnlag for hvordan vi håndterer ulike hendelser og begivenheter. Dette har blant annet med internalisering av normer og oppfatninger å gjøre, og hvordan man blir lært opp til å tilnærme seg ulike situasjoner og hendelser, og for eksempel hvordan man tilnærmer seg ulike problemer. Oppfatninger om kunnskap og læring. Hvordan man ser på kunnskap har gjerne betydning for hvordan vi nærmer oss læring. De fleste voksne forholder seg til en eller annen form for konstruktivisme. Det vil si at vi tror kunnskap er noe vi selv konstruerer med utgangspunkt i indre og ytre informasjonskilder. Men vi er ikke fødte konstruktivister. Tror vi at kunnskap utelukkende består av fakta, vil det mest sannsynlig ha betydning for hvordan vi tilnærmer oss læring og for hvilken læringsstrategier vi velger. Og disse sammenhengene er veldig godt dokumentert i forskningen. Forkunnskaper om oppgaven som skal læres er vesentlig for å sette realistiske læringsmål, for å bedømme hvilken innsats som kreves, og for å velge effektive strategier i oppgaveløsningen. Bevissthet om egen kompetanse i relasjon til oppgaven blir ofte omtalt som en type metakognitiv kunnskap, og vil kunne påvirke hvordan vi utformer målet, hvilken innsats som legges ned, og hvilken strategivalg som gjøres. Motivasjon for å jobbe med den aktuelle læringsoppgaven er også selvsagt av betydning. Motivasjon er en kompleks sak som krever nesten et eget foredrag, eller vi gjør det. Her vil jeg nøye meg med å si at det finnes en rekke motivasjonsteorier som kan hjelpe oss å forstå og fortolke elevers motivasjon. Og at det finnes betydelig forskning på hvordan vi som lærere eller foreldre kan moderere og påvirke elevers motivasjon. Men også kontekstuelle faktorer kan ha betydning, og det er jo her skolen og lærerne kommer inn i bildet. Det første er læringsoppgavens utforming og vanskelighetsgrad, som må ses i sammenheng med elevens kompetanse. Selvregulert læring er ferdigheter som tilegnes gradvis og over tid. Undervisningsformen, arbeidsformen, hvilken type innsats som kreves, har også betydning. Undervisning bør kreve aktiv deltakelse og konstruksjon av både læreprosessen og det faglige innholdet. Det er derfor viktig å lage gode oppgaver som muliggjør eller krever en eller annen form for selvregulert læring. Vurderingsformer og klare kriterier for god oppgaveløsning. Det er nettopp internalisering av disse kriteriene som kan gjøre elever selvregulerte. Målet må derfor være at eleven tilegner seg en forståelse av disse kriteriene, og ikke gjøre som mange vet at mange elever faktisk bruker kriterier til. De bruker det som en sjekkliste for at en oppgave er utført. Vurderingsformer, insentiver for læring og hva som testes har også betydning. Vi vet at karakterer er viktig motivasjon for mange elever. Følgelig vet vi at vil disse elevene bruke de arbeidsmetodene de tror gir best uttelling. Ved å tilrettelegge for vurderingsformer som fremmer en mer bevisst holdning til læreprosessen, kan man tilrettelegge for en mer omfattende bruk av prosessene i selvregulert læring. Sosial kontekst, relasjon til lærer og medelever har også betydning. Hvordan er klimaet i klassen? Hvordan er normene i klassen? Er det rom for å feile og stille spørsmål? Har man en reflekterende innfallsvinkel til det som skal læres?
og bruker man feil som utgangspunkt for læring. Jeg skal nå si litt om hva vi tenker om utvikling av selvregulert læring. I forhold til utvikling av selvregulert læring, så er modellæring det kanskje det viktigste prinsippet. Og bakgrunnen for dette er hentet fra ulike klassiske teorier. Blant annet Vygotskijs idé om at man går fra andres regulering til selvregulering. Man tenker seg da at lærer modellerer hvordan prosesser i selvregulert læring kan utføres, og at man deretter prøver å kopiere strategiene etter beste evne. Deretter må det trenes, og eleven vil etter hvert komme til et stadium som blir kalt selvkontroll. Her mestrer eleven prosessene og strategiene på et mekanisk vis, men han eller hun er ennå ikke i stand til å tilpasse strategibruken optimalt til den aktuelle læringssituasjonen. Etter ytterligere trening så kan eleven etter hvert komme opp på et nivå hvor han eller hun er selvregulert. I så fall kan eleven systematisk tilpasse innsats og strategibruk til læringssituasjonen og oppgavetypen, og vurdere effektiviteten av læringsarbeidet. For de yngste barna så starter man gjerne med noen sånne prosedyrelignende strategier som gir elevene opplevelse av forutsigbarhet og kontroll. Forskningen viser at effekten av opplæringen i selvregulert læring er best når den gjøres i tilknytning til et domene eller fag. Etter hvert som eleven tilegner seg ferdigheter i flere fag og i forhold til ulike læringsoppgaver, vil kompetansen til å differensiere mellom ulike oppgaver øke, og man får økt kompetanse i å overføre ferdighetene til nye situasjoner. Sist, men ikke minst, er det viktig å huske at dette med individuelle forskjeller. Den samme medisinen fungerer nødvendigvis ikke for alle. Så hva er så relasjonen mellom selvregulert læring og vurdering? Slik jeg ser det, så er gode vurderingspraksiser helt avgjørende for at elever skal tilegne seg ferdigheter i selvregulert læring. Er man en selvregulert lærende, så bruker man sine indre standarder til å regulere læringsprosessene. Disse standardene må imidlertid hentes fra et sted, og det er her vurderingspraksisen kommer inn. Målet med formativ vurdering er nettopp å bidra til at elevene internaliserer standarder for god kunnskap og gode læreprosesser. Og for å illustrere dette har jeg jamført ferdigheter i selvregulert læring med vurderingspraksiser som kan bidra til de respektive ferdighetene. Er man selvregulert, så kan man utforme realistiske og relevante læringsmål. Lærer kan hjelpe eleven med å bryte opp, tilpasse og forstå læringsmål, samt gi nok tid til å trene og sette egne mål. Det at målene settes av eleven selv er viktig i forhold til å skape eierskap og forpliktelse for målet. En selvregulert lærende kan velge relevante læringsaktiviteter og strategier mot læringsmålet. Lærer kan hjelpe eleven med å forstå hvordan ulike aktiviteter kan føre til målet. En selvregulert elev kan utføre ulike strategier på en fleksibel og effektiv måte. Lærer kan modellere gode arbeidsprosesser og hvordan ulike strategier utføres. Det er også viktig at elevene får nok tid til å trene på strategiene som undervises. En selvregulert elev forstår når målet er nådd. Lærer kan hjelpe eleven til å forstå kriteriene for læring og forståelse, blant annet gjennom å vise gode eksempler på gode oppgaver eller læringsresultat. En selvregulert elev kan bedømme hvor god løsningen er. Elevene kan trene på dette med å vurdere hverandre.
det var egentlig mitt poeng, så har jeg en PowerPoint helt til slutt, bare for å si litt om hva det her, hva du kan lese om i dette spesialnummeret. Du kan for det første lese om ulike teorimodeller og, som kan brukes som utgangspunkt for vurdering og selvregulert læring. Du kan se eksempler på hvordan ulike vurderingstiltak i klasserommet kan bidra til selvregulert læring. Og du kan lese om hva lærere tenker rundt vurdering og selvregulert læring i ulike aldersgrupper. Du kan også lese litt om den historiske utviklingen til forskningsfeltene vurdering og selvregulert læring. Tusen takk, Kristian. Det var grundig, og som dere skjønner alle sammen, dette er et så stort område at vi kunne hatt et webinar egentlig for hvert av disse punktene Kristian hadde for oss. Men vi har lov til å gå til skolen, fordi at mye av dette her er jo nå blitt presentert som en slags ideal. Og da er det selvfølgelig spennende å høre hvordan man tar dette og denne kunnskapen i bruk på ulike skoler. Så da skal vi altså først til Kristin og Morten ved Bekkestua skole. Jeg er veldig glad for at dere kan være med. Vi vet at dere har jobbet mye med dette, både systematisk på skolen og at hver enkelt lærer jobber etter ulike prinsipper. Så da gir jeg ordet til dere, og så forteller dere kort hvordan dere da har jobbet med det, og vi får da slidene deres her. Ja, tusen takk. Så jeg kommer først til å si litt sånn kort om hvordan vi sånn generelt har jobbet med det, og hvordan vi har tenkt rundt disse begrepene, selvregulering og vurdering. Og jeg kommer til å ha litt fokus på sånn konkrete eksempler, og så kommer Morten til å ha et litt større konkret eksempel straks. Så da lærere på Bekkestua ungdomsskole ble spurt om hva det er de synes er viktigst at elever skal gå ut av ungdomsskolen med, så stemte flest på dette uttrykket å lære, som også Kristian nevnte i stad. Og innunder det uttrykket så kommer man jo selvfølgelig inn på selvregulering, og da ser ulike læringsstrategier, altså at elevene lærer seg ulike strategier for å lære. Og vi har snakket om i fagtimøter hva dette innebærer i praksis, og blitt enige om at det blant annet innebærer selve prosessen, eller ja, kall det gjerne læringsreisen, da, som en vel så viktig del av oppgaven elevene jobber med, som liksom reisedestinasjonen, da, eller liksom målet og på en måte, det faglige aspektet, at, dette med, at selve prosessen er vel så viktig, da. Ja, jeg tenker at vi kan jo også si der, altså i forhold til lærere, dette med relasjonsbygging, og også tørre å ta med hjemmet og sette fokus på at hvordan de lærer ofte kan være vel så viktig som hva de lærer. Altså at man oppretter en tett dialog med hjemmet, og at man også der sier ifra om at vi har fokus nå på at de skal bli selvregulerte, og de skal jobbe selv. At de liksom finner de strategiene som passer hver enkelt. Mm. Og det er som vi prøver også å rigge på en måte oppgavene, så når vi liksom utformer de ulike oppgavene, så prøver vi å lage liksom, rike opplegg som gir elevene litt mulighet til å kunne velge forskjellige type strategier, og kunne prøve ut litt ulike måter å jobbe med, og finne ut, sånn som Morten sier, hva det er som fungerer for en selv. Ja, og Morten kommer straks til å vise et godt eksempel på et litt sånn større temabasert opplegg, hvor det også er fokus på noe vi er veldig opptatt av, at elevene skal føle en viss eierskap da, til prosjektet og oppgaven, og oppleve at det er relevant å lære de strategiene vi underviser i, at det er verdt å følge med. I starten av en sånn her prosess, så prøver vi spesielt i starten da, å synliggjøre, sånn som vi snakket om tidligere også, modellere og liksom stilasere for elevene, og la de få lov til å prøve ut forskjellige strategier som vi da modellerer først. Og jeg tror ikke jeg snakker for bare meg selv når jeg sier at det er jo liksom skummelt på en måte å tørre å skrive live sammen med elevene
en tekst for første gang og tørre å på en måte vise fram hvor vanskelig det kan være, men hvilke strategier man kan ha da, for å begynne å skrive en tekst. Og det samme gjelder også når man møter en fremmed tekst, og tørre å på en måte vise elevene at, hvordan en selv tenker når en møter en sånn her type tekst, og hvilke lesestrategier man kan bruke. Og også for så vidt samtaler de har seg imellom, og tørre å på en måte modellere en gruppesamtale og vise fram hvordan, hva som kjennetegner gode spørsmål da, for å drive gruppa framover mot å utforske noe sammen. Mobilitet i klasserommet, da tenker vi på at vi er på en måte ute på gulvet med elevene og forsøker å gi dem vurdering, tilbakemelding integrert da, i prosessen. Og når vi snakker om selvregulert læring, så da spesielt måten de jobber på, eller strategibruken deres, da, deres valg underveis i prosessen. Og så, som det også har blitt nevnt tidligere, dette her med å la elevene få lov til å reflektere over, enten alene eller sammen i gruppe, og over hvordan man har løst oppgaven, hva man eventuelt ville gjort annerledes neste gang, og da har vi jo brukt mye av dette her Ringstad-Bekke-krysset da, for å gjøre det. Jeg tenker også i forhold til dette med mobilitet i klasserommet, altså når vi jobber med selvregulering og praksis i klasserommet, så oppdager man jo ofte at elevene velger forskjellige strategier. Altså at vi er forskjellige individer alle sammen, og det betyr ikke nødvendigvis at en læringsstrategi eller en prosess vil fungere for hele klassen, men at de skal ha kjennskap til det, og så velge ut den type arbeid og den strategi de føler funker best for de. Og da er det jo viktig at vi er såpass fleksible at vi har veiledning, altså jevnt og trutt gjennom timen, at en veiledning kan kanskje funke for en elev, der man har fokusert på en type strategi, mens hos andre så må vi da klare å snu oss litt. Og med disse litt rike og temabaserte oppgavene, så åpner det opp for at vi kan ha ganske mange forskjellige oppgaver og forskjellige innfallsvinkler på gang på samme tid til elevene. Sånn at dette med å stå foran tavlen og kjøre undervisning, altså vil komme litt i andre rekke, men at vi mer forholder oss til undervisning på elevene sine prosesser. Da skal jeg fortelle litt om et eksempel vi gjennomførte på Bekkestua. Vi kalte det Bekkestua 2040. Her jobbet vi da med den tverrfaglige temaperioden om bærekraft, og valgte å fokusere på FN sitt bærekraftmål om hvordan vi får til et bærekraftig lokalsamfunn. Her skulle elevene bygge og forklare et bærekraftig lokalmiljø, og her tok vi da utgangspunkt i elevene sitt nærområde, som er Bekkestua sentrum. Vi tok 3 uker og jobbet med dette prosjektet, der hvor alle fag var med. Og så delte vi det opp med at vi kjørte undervisning i første uke, som fungerte som forarbeid, der hvor for eksempel matematikk tok for seg hvordan vi regner målestokk. Naturfag var mye inne med bærekraftige energiløsninger. Samfunnsfag så på infrastruktur, på byer, og kunst og håndverk så mye på arkitektur. Så her var alle fag inkludert. Vi hadde også en ekskursjon til Bekkestua i den første uken, der hvor vi viste de konkrete eksempler på bygninger som var bygget bærekraftig, på grøntarealer som er nødvendig for omgang med elevene. Vi var og så på senter på hvordan det var, vi så på forskjellige arkitektoniske bygninger, sånn at elevene hadde dette som utgangspunkt. I uke nummer 2 så gikk vi over på innhenting av informasjon for elevene og organisering av arbeid. Her hadde de daglig veiledning med oss lærere, hvor de både la altså det organisatoriske for prosjektet, hvordan de skulle utarbeide materialet de skulle benytte seg av, samt hvordan de ville planlegge byen og fordele arbeidet seg imellom og også som en gruppe. I den siste uken så var det mye praktisk arbeid.
Der hvor de jobbet mye med materialer. De bygde bygninger, de bygde byer, i tillegg til at de da lagde en bok i Book Creator, der hvor de forklarte hva det var som gjorde disse bygningene bærekraftige, og hva det var satt sammen av, sånn at hele samfunnet ble bærekraftig. Vi valgte jo dette litt fordi det er relevant og relasjonsnært for elevene. Vi benytter oss av nærmiljøet, og noe vi også vet utifra elevundersøkelsen er viktig for elevene, dette at vi prøver å legge til rette med litt praktisk arbeid. Det vi tenkte var viktig for å hjelpe dem med denne prosessen, og jobbe litt med dette selvreguleringen og valg av strategiene, var jo disse daglige veiledningene, der hvor lærer var inne sammen med gruppene, og ikke bare utarbeidet selve prosessene, men også diskuterte hvilke vurderingskriterier dette gikk ut ifra. Vi hadde satt lite føring med ikke noe annet enn at to av bygningene skulle være i litt større målestokk enn resten av byen, sånn at de fikk litt variasjon på utregningen sin, og at de skulle ha med en bærekraftig energiløsning for å fullføre byen. Og resten så fikk elevene ta mange valg i forhold til hva de la i en bærekraftig by, og måtte da innhente den informasjonen de syntes var relevant. Mot slutten av prosjektet så gjennomførte elevene en egenvurdering, der hvor ikke alt var faglig eller praktisk anlagt, men vi la også vekt på dette med læringsstrategier, altså hvordan de hadde arbeidet, om de så for seg at de kunne ha løst dette på en annen måte for å løse oppgaven enda bedre. De fikk også et tilbakemeldingsskjema. Dette var jo et nytt prosjekt for oss, og vi var jo som lærere litt nysgjerrig på å se hvordan det hadde gått, og hvordan elevene oppfattet dette, som de svarte på, som viser at de trivdes veldig godt med dette prosjektet, og det var også noe vi ga til lærerne, da, fordi dette, hvis det er noe som skal implementeres som et fast prosjekt, så er det jo viktig at vi lærere også har en viss eierskap til selve prosjektet. Dette er jo litt hvordan vi på Bekkestua jobber i forhold til å sette fokus på selvregulering og vurdering. Tusen takk for det. Og veldig fint å høre fra dere. Jeg hører to ting som vi tenker skal ta med oss videre, og det blir spennende også da å høre Therese si noe om det. Hun kjenner jo til det norske systemet selvfølgelig, og skoler og den nye læreplanen, men det er jo også et stykke fra den nye skolen vi skaper i Norge nå, til den skolen vi har hatt de siste årene her, og også i et internasjonalt perspektiv, så er det ganske store kontraster. Men de to tingene som jeg tenker var særlig interessant, som jeg hører her, er jo både hvordan man over tid har tatt ganske mye hensyn til individuelle forhold, og hvordan det er ulikt selvfølgelig for ulike elever å jobbe med sånne type læringsstrategier. Men så er det jo også dette spennende med at det kommer opp et ganske sterkt tverrfaglig fokus i et sånt prosjekt som du avslutter med her, Morten. Det vet jeg jo også er en av tematikkene på Kuben videregående skole, hvor vi nå skal. Men der skal vi også se på, og på å si, hvordan elevene skal bli klare for videre utdanning, og hvordan de skal på en måte ta det ansvaret selv. Og med det så gir jeg ordet videre til deg, Marianne Dahl. Takk skal du ha, Øystein. Der. Ja, jeg har lyst til å gå litt tilbake for å si litt hvordan vi på Kuben har tenkt rundt fagfornyelsen, og sette selvregulering inn i sammenheng med det. Viktige begrep i fagfornyelsen, det er jo helhet og sammenheng og relevans. Det er en viktig målsetting at elevene skal oppleve en større helhet og sammenheng i skolehverdagen sin, sånn at de forhåpentligvis forstår og husker bedre det de lærer. Der ligger jo tanken om dybdelæring. Og så er det også et sterkt ønske gjennom fagfornyelsen at opplæringen skal oppleves relevant for det studiet eller arbeidslivet som de skal ut i senere. Og på Kuben så har vi jo en stor, eller mange avdelinger på yrkesfag. Og vi som jobber på studiespesialisering, vi opplevde at innenfor yrkesfag så ligger kanskje både dette med helhet og sammenheng, men ikke minst også dette med relevans, det har ligget langt fremme. Yrkesfagene, de har hos oss i alle fall ganske lenge jobbet rundt store tverrfaglige
oppgaver knyttet opp mot programfagene, og så har fellesfagene knyttet seg opp mot det igjen. Og så har de også en veldig tett kontakt med bransjen der ute, sånn at det veldig viktig for dem at opplæringen relevant i forhold til det elevene skal ut til. Og hvis den ikke det, så får de ganske tydelige tilbakemeldinger på det fra bransjen. Så vi blir inspirert av dem på studiespesialisering til å tenke hvordan det egentlig vi forbereder elevene til høyere studier. Vi fant ut at det visste vi ikke så veldig mye om, altså hvordan det gikk med dem etter de var ferdige hos oss. Så vi tok kontakt med noen elever som kom tilbake og fortalte oss litt om at det var ikke, kanskje først og fremst det med fag som var den store utfordringen når de begynte på universitetet eller på en høyskole, men det var alt det rundt. Det var det å klare seg i et stort system. Det var det å tørre å ta kontakt med medstudenter som kanskje kom fra en helt annen del av landet og var eldre enn dem selv. Det var de tingene de sleit med. Og ikke minst da å strukturere hverdagen sin. Vi vet at det en del frafall på bachelorstudier, så da begynte vi å tenke, hva det studenten trenger? Hva det vi må jobbe med å gi elevene hos oss gjennom de 3 årene de går på studiespesialisering? Vi hadde en del drøftinger på det i personalet, og akkurat som de sa på Bekkestua, så kom da det å lære å lære, eller selvregulering, det kom opp som den sentrale komponenten fra lærerne. Lærerne sa at ja, vi lærer elevene mange strategier, men vi leier dem for mye ut alle 3 årene. Vi ikke flinke nok til å utvikle dem til å bli selvstendige i løpet av de 3 årene de går hos oss. Så det ble viktig for oss å jobbe med det. Så kom det en pandemi, sånn at det litt begrenset hva vi har fått gjort i praksis. Men det jeg kan si at på Kuben så har begrepene studieforberedt og yrkesforberedt blitt de viktigste målsettingene, de viktigste overordnede målsettingene for læringsarbeidet. Og når vi snakker om de begrepene, så tenker vi da på at det begreper som integrerer mange av målsettingene fra overordnede del inn i fagene, sånn at elevene da opplever en større helhet rundt hele opplæringen. Det både faglig og sosial læring som foregår. Så det viktig for oss å si at studieforberedt inneholder mer enn bare selvregulering. Vi har et fokus innenfor det begrepet på grunnleggende ferdigheter. For eksempel så vet vi at det å lese mye tekst noe som ofte studenter som skal begynne på en bachelor sliter med. Så det noe vi tenker vi må ha mer fokus på. Så nevnte jeg også noe av det med sosial kompetanse. Det å for eksempel kunne jobbe i grupper på en god måte og skape gode relasjoner til medstudenter og klare seg i et sånt stort system som et universitet som også viktige ferdigheter. Og Christian var jo også litt inne på sammenhengen mellom selvregulering og sosial kompetanse. Hvordan har vi da tenkt at vi skal trene elevene systematisk i selvregulering på Kuben? Og der har jeg lyst til å trekke fram 4 punkter. Det første jo det som Christian også var inne på, at dette arbeidet noe som må integreres i det enkelte fag. Vi tenker ikke her på at vi skal ha egne studieteknikktimer eller oppstartsuke med kurs og så videre, men arbeid med selvregulering, læringsstrategier, øve på refleksjon, arbeid med tilbakemelding knyttet til vurdering, det må integreres i fagarbeidet. Og så har det også blitt tydelig for oss med fagfornyelsen at hvis vi skal få til denne helheten, så må fagene jobbe sammen om dette. Vi må bli enige på tvers av fag hvilke ferdigheter vi skal trene på sammen fra overordnet del. For eksempel hvilke læringsstrategier det elevene på VG1 skal lære. Det blir mye mer kraftfullt og helhetlig for elevene hvis de øver på noe av det samme i norsk og engelsk og samfunnsfag og naturfag. Og det en utfordring for videregående som har vært ganske mye fagdelt. Og så punkt 3 der, så ser vi, det var jo det lærerne sa da, at vi lærer de mange strategier, men vi holder de på en måte i hånda ut VG3. Så det må være en progresjon i arbeidet med disse ferdighetene fra VG1 til VG3. Og Christian viste jo den tabellen fra Zimmermann med en sånn utvikling innen selvregulering. Og det vel noe av det vi egentlig prøver da å få til i praksis. At man for eksempel starter ut på VG1 med en sånn refleksjon rundt egen læring. Hvordan det jeg lærer? Hvilke læringserfaringer har jeg med meg fra tidligere? Så må man lære ulike læringsstrategier, trene på ulike strategier. Og så kommer man til de 2 siste punktene som da innebærer en mer sånn selvstendiggjøring
i at elevene får kompetanse i valg av rett strategi, og etter hvert også en kompetanse i å planlegge, gjennomføre og vurdere eget læringsarbeid. Altså ta mer kontroll på en hel læringsprosess. Og akkurat som dere fra Bekkestua nevnte, så tenker vi også at det er det å jobbe med større, rike oppgaver som kan hjelpe oss i dette arbeidet. Så oppgaver som går over litt tid, der elevene får mulighet til å gjøre valg, og dermed settes i en situasjon der de må reflektere over egen læreprosess. Titlen på webinaret var jo selvregulering og vurdering, det perfekte par. Og det har vi også reflektert litt over på Kuben, for vi har jobbet med det mange nå kaller karakterdempet underveisvurdering. Det vil si at elevene på VG1 har fått karakter kun til første termin, og så får de en karakter midt i andre termin, og så ved avslutningen av andre termin. Og det vi har sett da, det er at når man tar bort karakterene, som er en viktig ytre motivasjon for mange, så blir selvregulering viktig for å ha en motivasjon for å jobbe med de tilbakemeldingene man får. Jeg synes Christian også nevnte et annet godt poeng her, at det er selvfølgelig også viktig at det er en god kommunikasjon fra lærerens side rundt rammene for vurderingen, altså kriterier og mål og alt dette her. Men elevene må kjenne på at de har verktøyene for å jobbe med disse tilbakemeldingene. De må ha en tro på at de faktisk nytter å jobbe på en litt annen måte, jobbe mer med det, gjøre sånn og sånn. Så det å jobbe med selvregulering blir viktig både for å skape motivasjon og for å gi elevene kompetanse til å kunne jobbe med tilbakemeldingene. Og det er selvfølgelig også viktig når man har karakterer, men vi ser også at det har blitt mer synlig når karakteren er tatt bort. Helt til slutt, så vil jeg også nevne, jeg var inne på den sammenhengen mellom sosial læring og selvregulering. Fordi på Kuben, så omtrent samtidig som vi startet med denne studieforberedt-tankegangen, så satte vi i gang et DECOMP-prosjekt sammen med Universitetet i Oslo, knyttet opp mot sosial læring. Og DECOMP, det er jo en måte å bruke statlige kompetansehevingsmidler på, sånn at de blir utnyttet lokalt. Det betyr at en skoleeier må samarbeide med et universitet eller en høyskole, og så bestemmes det hvilke skoler et sånt prosjekt skal settes i gang på. Og det er da Utdanningsetaten i Oslo og Universitetet i Oslo som har blitt enige om at på Kuben har vi et prosjekt om sosial læring. Og det vi prøver å undersøke, det er hvordan integreres sosial og faglig læring i det enkelte fag. Og så har vi etter hvert begynt å se det i sammenheng med det arbeidet vi gjør på selvregulering og karakterdempet vurdering. Og da tenker jeg at det er veldig relevant å stille seg spørsmålene, er sosial læring en forutsetning for selvregulering? Christian var litt inne på det, det med relasjon, trygghet i klasserommet og så videre. Hva er egentlig sammenhengen mellom disse begrepene? Det er det vi ønsker å finne ut mer av da, i det prosjektet. Så oppsummert, så kan jeg jo si at på Kuben så er fokuset vårt selvregulering integrert i faglig arbeid, samarbeid mellom fag om disse ferdighetene, progresjon fra VG1 til VG3 i studieforberedt, og så ser vi også på sammenhengene til vurdering og til sosial læring. Takk. Tusen takk, Marianne, og det er utrolig artig å høre på hvordan dere jobber med dette her på en så stor skole som Kuben er. Den er jo enormt sammensatt, både fordi dere har så mange ulike typer elever, og dere har også på en måte ulike kulturer blant lærere. Dette var et lite sånn vindu inn i norsk skole. Vi kan ikke påstå at vi nå har hørt fra to, hva skal vi si, representative skoler, men det er i hvert fall et lite snitt av noe av det som pågår i norsk skole, og den har du selvfølgelig forholdt deg til i mange år, Therese. Samtidig så er du jo i Oxford, og der har du også vært mange år, og gjennom egen familie så har du også fått kontakt med et engelsk skolesystem. Så i dag er vi jo veldig glad for å ha deg med. Du har jobbet tidlig i Norge med vurdering for læring-satsingen, og nå er vi nesten 10 år etter det arbeidet.
en del har skjedd, men det altså en del som skal til for å få dette ordentlige momentet som vi trenger i dette arbeidet. Og nå har du hørt disse presentasjonene, og du skal også dele noen av dine erfaringer fra ditt internasjonale arbeid, og det gleder vi oss til. Så nå ordet ditt. Vær så god. Tusen takk. Jeg har bare lyst til å si takk skal du ha for innbydelsen, Øystein, fordi det veldig inspirerende å kunne også få lov til å delta litt i det spennende arbeidet som foregår i Norge. Og det riktig som du sa, at nå begynner det å bli en del år siden jeg var på Universitetet i Oslo. Jeg kom til Oxford i januar 2012, og jeg har bare lyst til å si innledningsvis at mye av det jeg har gjort, det skyldes også arbeid som jeg gjorde sammen med for eksempel professor Erling Lars Dale, professor Svein Li og Inge Tronsen tilbake i 2009, da vi evaluerte noe som heter bedre vurderingspraksis i norsk skole. Og jeg synes det viktig å si det, for veldig ofte så det sånn at man snakker om prosjekter og forskningsfelt, og så tenker jeg at mye av det jeg har lært, det har jeg lært av de som kom foran. Så det vil jeg gjøre, og så si det og bringe opp det nå. En annen ting som jeg har lyst til å si, det at en av grunnene til at jeg kanskje blir veldig inspirert når jeg lytter til norske forskere og norske lærere, det fordi at jo lenger jeg bor i utlandet, jo mer ser jeg verdien av å ta vare på noe som veldig bra i Norge. Og derfor så har jeg lyst til å bruke mine få minutter i dag til å si ta vare på det som faktisk veldig bra i Norge. Og nå skal jeg prøve i 5 punkter å si hvorfor jeg mener dette så bra. Internasjonalt så ser vi at veldig mange land har jobbet med noe som de kaller knowledge exchange. Og det betyr at når forskere skal forske på et felt, for eksempel selvregulering og vurdering, så blir de bedt om, når de får resultater, å dele forskningen sin med praktikere, for eksempel skoleledere og lærere. Og det vi har lyttet til i dag, det jo allerede noe som man lykkes med og jobber med i Norge. Fordi her har man fått eksempler på helt konkrete forskningssamarbeider mellom universitetene og skolene i Norge som en del av hverdagen. Det ikke noe som du finner mye av i for eksempel England. Selv om man kanskje har noen av de beste universitetene i verden her, så har man ikke i stor skala så mye samarbeid mellom skoler av ulike årsaker. Og derfor så bare har jeg lyst til å gratulere dere med det og ta vare på det, for her har dere så unike muligheter for arbeidet videre også. Så det andre jeg har lyst til å si da, det takk til Christian. Jeg synes du på en unik måte viste for oss hva sammenhengen mellom vurdering og selvregulert læring, og det var jo det også vi synes var så spennende med å jobbe med over flere år med det internasjonale tidsskriftet. Og jeg har bare lyst til å nevne én ting som Christian påpekte. Det å skape klasserom der man skjønner og forstår at det å gjøre feil utgangspunkt for ny læring, det en så konkret del både av vurdering for læring og selvregulert læring. Og det en av de tingene som skiller mange klasserom globalt sett. Vi studerer for eksempel noen kulturer hvor det å gjøre feil i klasserommet så skambelagt at elever ikke vil vise hva de ikke forstår. Og derfor så det en kjempeutfordring for lærerne å få vite hva elevene forstår og hva de ikke forstår, og ta tak i misoppfattelser. Så det å ha gode læringsmiljø, sånn som man har i veldig mange skoler i Norge, det gir igjen en unik mulighet for læring og for å koble vurdering for læring og selvregulert læring. Det andre som jeg har lyst til å gjøre, det jo også bare si takk for det veldig gode praktiske eksempelet som vi fikk fra Bekkestua. Jeg synes spesielt den oppgaven dere viser, hvor elevene blir utfordret til å tenke seg sitt lokalsamfunn i 2040, en glimrende eksempel på rike oppgaver som vi vet elevene trenger dersom de virkelig skal forstå og ha det som vi tenker på som dybdelæring. Og det igjen noe vi vet internasjonalt, at dersom lærere kommer under så mye press, at de for eksempel opplever at tester og prøver og eksamener overtar det rommet de har for å kunne være kreative og kunne improvisere sammen med elevene, så det faktisk et problem.
Og derfor så er det så spennende å kunne høre om praktiske eksempler der det gis rom til elevene, at de kan sammen i grupper over tid få lov til å jobbe med disse rike oppgavene. Og jeg synes også at lærerne på Bekkestua helt genialt viste oss hvordan de kobler elementer fra både vurdering og selvregulert læring ved å trekke fram egenvurderingsbiten. Fordi egenvurderingsbiten, det er jo også en del av den refleksjonen som man trenger i selvregulering, og det er også en del av det vurdering for læringsperspektivet. Det neste eksempelet som var fra videregående skole og fra kuben, der synes jeg igjen Marianne også viste så glitrende hvordan dette har relevans for eksempel studieretninger der studentene igjen må ha helt konkrete oppgaver. Og når hun setter spørsmålstegnet, kanskje vi må se på det sosiale, altså hvordan dette henger sammen, så sier jeg bare ja. Fordi jeg tenker at dere har solid bakgrunn og dokumentasjon i forskning både fra vurderingsfeltet og selvreguleringsfeltet på den hypotesen at det å skape trygge, gode rammer og se på det sosiale aspektet, det vil være positivt for det arbeidet som dere gjør. Og så tenker jeg også at det er imponerende å høre hvordan man tilrettelegger for en progresjon der man lærer elevene å stadig ta mer ansvar for egen læring og bli mer selvregulerte. Fordi det viser hvordan det kan gjøres. Og jeg tror kanskje det er det som manglet når begrepet ansvar for læring kom i vanry på slutten av 80-tallet og 90-tallet. Fordi det var kanskje teoretisk riktig, men det var ikke nok praktiske eksempler som lærere og praktikere kunne dele, så man visste ikke hvordan man skulle gjøre det. Og på den måten så tenker jeg også at seminar som vi har vært på i dag har så mye å bidra med, fordi vi vet at det er lettere å implementere noe når forskere og praktikere kan samarbeide og dele kunnskap, og man kan koble praktiske eksempler tett på de teoretiske rammene som er, og modellene som er gitt. Så jeg tror bare jeg har lyst til å oppsummere med å si at fra England så blir jeg inspirert av å lytte til Norge og det arbeidet som blir gjort i Oslo med FIX og med norske skoler og gjennom norske forskere. Og jeg bare håper at det som dere nå har skissert vil fortsette. Og så den siste kommentaren min vil bare være: det er ikke alltid det er bedre å se til utlandet, og kanskje det er nå tid for egen refleksjon og gjøre opp en liten status og tenke, oi, vi har faktisk kommet ganske langt på dette området, så kanskje tiden er inne til å utfordre forskere og praktikere i Norge til å skrive sammen og kanskje publisere det for det internasjonale publikummet. Jeg skrev en artikkel i 2013 der jeg sa litt friskt til engelske forskere at jeg tror det ligger et potensial i å ta elevene og elevmedvirkning mer med og gi dem valg. For det er nok av elever, for eksempel i England, som ikke har noe valg, men blir fortalt hva de skal gjøre. Og da vet vi at det ikke er lett for dem å utvikle selvregulering. Så gratulerer med et flott seminar og lykke til videre. Tusen takk til deg, Therese. Vi har noen få minutter igjen, egentlig 2 minutter. Det har vært så mange ting denne gangen, så det kan godt tenkes at mange her nå egentlig bare sitter og fordøyer både eksempler, teorier, begreper og kommentar her til slutt. Men jeg tenker at jeg benytter anledningen fra min side i hvert fall til å be dere alle sammen som har bidratt å slå på kamera igjen, slik at vi kan se dere alle sammen, og sånn sett takke for den innsatsen som var i dag. Så skal jeg også da til dere som ser dette i opptak si at det som dere har hørt i dag, det går vi gjerne videre med. Og det kan godt tenkes at vi bør ta opp tilsvarende problemstillinger eller underproblemstillinger av det vi har berørt i dag i et webinar eller det som vi hadde før pandemien, en faglig frokost, en frokostsamling som også blir streamet slik at det er mulig å være med enten fysisk eller digitalt.
Tusen, tusen takk for gode bidrag fra Bekkstua, fra Kuben, fra Christian og ikke minst fra deg, Therese, med blikket både på Norge, men også Norge I et internasjonalt perspektiv. Jeg var litt fristet til å si det, og jeg tror jeg sier det. Look to Norway. Det noen som har sagt det før. Nå får det kanskje en helt ny mening på et minst like viktig område. Og med det så skal jeg bare dele skjermen og minne alle sammen som ser på om hva som skal skje neste gang vi har et webinar. For dette ikke det siste vi har I vår. Vi har nemlig et nytt webinar den 10. mai. Da det ikke dette tema som vi tar opp videre, men vi skal til profesjonsfellesskapet. Det et begrep som har blitt brukt I veldig mange sammenhenger. Ikke minst I forbindelse med overordnet del på fagfornyelsen. Det Marte Lorentzen hos oss som har en deltidsforskerstilling I FIX, og så det vår egen Eli Tronsmo som har hovedansvaret for det webinaret. Dere finner det på våre nettsider på FIX på Universitetet I Oslo, og påmeldingen altså åpen, og vi håper at dere kan dele den informasjonen med alle.